Har du opplevd å jobbe på et dokument der plutselig maskinen ønsker å restarte Windows for å kjøre oppdateringer? Utrolig irriterende, ikke sant? Hvis du ønsker å gjøre noe med dette, sjekk ut dette tipset. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Windows-oppdateringer nødvendig, men kan være fryktelig irriterende og tidkrevende. Og ingenting mer irriterende enn når du blir møtt av denne skjermen når du skal starte arbeidsdagen eller skal gå inn i et møte. Du vet at slaget tapt, det bare å vente og vente og vente, og det virker som maskinen aldri blir ferdig. Men visste du at du kan gjøre små endringer i Windows 10 som utsetter oppdateringene, slik at det ikke skjer akkurat når du jobber? Følg med her. Gå først ned på startmenyen og velg innstillinger som du finner ved å klikke på tannhjulikonet. Og her velger du oppdatering og sikkerhet. I det nye vinduet som dukker opp skal du finne endre aktivitetsperiode som ligger sånn cirka midt på siden. Som standard så har Windows satt opp aktivitetsperioden din fra klokka 8 til klokka 5. Men denne kan du lett utvide slik du vil. Jeg setter opp fra klokka 7 til klokka 7 på kvelden. Husk på at du må la maskinen få lov til å være på, slik at den kan få lov til å kjøre oppdateringene utenfor den tiden som du har definert. Men det kan du for eksempel da gjøre på kvelden når du ikke bruker maskinen. Windows vil komme med en melding at den vil oppdatere, og da har du også mulighet til å utsette dersom du ikke vil kjøre oppdateringen med en gang. Det var alt vi hadde for i dag. Har du opplevd noen rare situasjoner med Windows-oppdateringer? Legg en kommentar igjen i kommentarfeltet. Hvis du likte videoen og vil se flere, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.